Bærekraft. Et ord de fleste forbinder med klima og energi. Men bærekraft handler om mer enn det. FNs bærekraftsmål handler om en verden hvor flest mulig kan ta seg selv i bruk på en best mulig måte og leve et godt liv. Dette skjer gjennom god utdannelse, god helse og livskvalitet, anstendig arbeid, mindre ulikheter og rettferdige institusjoner. Kort sagt, inkludering. I barnehage og skole, i fritiden og i arbeidslivet. Dette er kjernen av hva vi jobber med på Institutt for spesialpedagogikk. Jeg ønsker at alle vi som er ved instituttet, studenter og ansatte, ser at den jobben vi gjør hver dag bidrar til et mer inkluderende og bærekraftig samfunn.